1000 000. Da koronaen var et faktum, ble vi kulturarbeidere bare kjempefattige. Vi fikk beskjed om å søke en støtteordning som var basert på at de som har mest, får mest. Bjørn Eidsvåg fikk 3 millioner, Kurt Nilsen fikk 13 millioner, og jeg, Egil Skurdø, jeg fikk 2020 kroner. Det er så lite penger! Så nå skal jeg satse alle penger på Flakslodd og se om jeg, Egil Skurdø, kan skrape meg til en månedslønn. Og her skal være sånn musikk der. Og litt sånn artig sånn. Nei. Ok, dette blir bra. Unnskyld. Hei, Sand. Hei. Jeg lurte på om du har ikke 80 flakslodd. Det er en setning jeg aldri kommer til å si igjen. Og så har jeg igjen 20 kroner. Og da tenker jeg, denne her gjør seg på skrapebordet. Er du klar for historiske beep, Kim? Boop! Dette er veldig gøy! Dette, ja. Nå tror folk at jeg er rik og sånn. Det er jeg jo ikke. Jeg er jo fattig og spillavhengig. Dette er det størstligste. Her står jeg, og dette er dagens middag. Kom da, bli med! Bakgrunnsmusikk, jeg tenker, er det litt sånn bam, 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 bam. Og mens jeg begynner å skrape, så kan dere kommentere i kommentarfeltet hvor mye dere tror jeg kommer til å vinne på disse lodda. It's on! 25 kroner! Dette lover jo veldig bra, Mofasa, det mener jeg. Jeg elsker at vi har dratt inn deg! Du har null funksjon! Her er det ingenting. Så det var, ja, de kastet et eller annet den. Litt sånn Skavlan, kan du si. Bare at han er millionær, han slipper å drive med dette. Hvis jeg vinner en million i dag, så skal jeg be hele bakgården på pølsepotetstappet. Å, det blir godt! Ellers så be jeg familien på en all inclusive på Askimkroa. Femte, hundre, hundre, hundre! Tusen, million, million, 10 000, 100, 100, 100, 100! Jeg har hørt at hvis man gjør ting fort og hardt, så blir det i hvert fall ikke dårlig. Finnes det noe mer effektiv måte å skrape av denne det løddet på, eller? Denne her da, tror du? Ah, jo, jo. Nå skal jeg prøve med denne. Tusen, tusen! Jeg vant 1000 kroner! Mufasa! Jeg vant 1000 kroner på Flakslodd! Nav, kom en take med! Det er så mange igjen! Fy faen, ja! Jeg får så vondt igjen da! Jeg må ha hjelp! Øynene er jo her! Vi har jo... Få på deg mikk da! Der, ja! Å, Gud, nei, nå skal du skrape, ass! Å, jeg gleder meg! Nå vant du 25 kroner. Ikke sant? Ikke sant? Ikke sant? Første! Første! We're all in this together. Once we know that we are, we're all stars and we see that. You can say, I do not understand. Jeg tror liksom scenemedelsen begynte å løsne litt nå, jeg, så... Nei, 25 der! Der da? 25! Men du har altså dratt opp 50 kroner, Øyen. Det må vi ta igjen! Farmen Øyen fra sommerhytta, dere! Det er ikke kødd. Lykke til, ja, men i like. Takk, Sharpay, det var så stas. 100 000, 100 000, 10 000, 10 000, 250, 250, 50, 50, 100, 100. Nei! Nei, sa jeg! Nei, nå må de gi seg. 25. Jeg kan godt legge på litt sånn der, vil du bli millionær, butsi? Altså litt sånn der, litt sånn der mentometer-knapp. Altså litt sånn, hele den bølingen. Jeg tør ikke å se! Nei! Åh, dette er jo en klem. Åh, dette er så lær. Vi satsa 2000 blank. Og så vant vi 90
175! Og det betyr jo på en måte at NAV vant. Uansett, håper dere har fått mer ut av NAV-systemet enn det jeg har gjort under koronaen. Så snakkes vi der det skjer. Skal vi si ha det, Mufasa? Ha det bra!